Da er det tidlig på morgenen. Klokka er 7. Og vi skal være med på innveiinga. Det kan jeg tenke meg er mye folk. Men det ordner vi. Ha litt av frokost, og så skal vi bort på venueen etter hvert. Og her var det fint lys. Nå regner jeg med at jeg har cirka én vekt her, så da tar vel jeg en times tid. Én vekt, tror du ikke det? Noe sånt? Én vekt? Jo, én vekt. Én vekt. Én vekt. Da var vekt og medical unnagjort. Da er det mat. Mye eller litt, eller hva tenker du om det? Medium pluss. Klarer du å styre det? Jeg er ikke skuespillig i går. Ja. Og derfor jobber jeg litt med den litt. Ja, angrer du litt? Nei. Trengte du det? Jeg tror jeg trengte litt mat. Ja, ja, det er viktig det også, ikke sant? Så. Nei. Vi ser om vi greier å få spist på samme sted, da. Ja, jeg tror det går. Det er bare god. Da skal vi komme oss ned på arenaen igjen, med buss. Toute la vie, il a fait ça, tout le monde a dit, mais c'est bien. Et c'est là, fixé. C'est là, c'est là, tu. Da vi backstage, eller i oppvarmingsrommet. Og det her blir noen lange... Hei! Det her blir noen lange... Lange timer her, altså det er helt sikkert. Men det er en herlig gjeng vi har med oss. Og det blir jo bare... Ja, det er helt fantastisk stemning her, og folk er helt klare. Så det skal bli spennende å se hva dagen bringer i dag. Litt kjedelig kanskje, men kamera tar jeg ikke med ned. Jeg skal være i hjørnet til han der. Så jeg tar ikke med meg kameraet ned, så vet dere det. Men så ses vi etterpå. Går det bra? Det går helt fint. Det er nederlag. Ja. Det var tomt. Det var trist hvis ikke det var en nederlag. Ja. Ja, sånn er det bare. Nei, faen heller, jeg er ikke fornøyd med det. Synes du gjorde jobben din, i hvert fall? Bare var liksom... Manglet noen småting der. Jeg ble satt inn i gamet hans. Det var ikke det som skulle skje. Men... jeg tror jeg vet sånn cirka hva jeg gjorde feil, i hvert fall. Da er det litt å jobbe med. Deilig, da. Mye. Ellers hadde du vært så høy på pæra på treninga neste gang, vet du. Faen, er du en liten gledning? Jeg går bra, jeg har vært mye verre. Ja, du vet, jeg har sett det på svime. Det er bra, Fredrik. Det er fint, men... Vi tar den igjen på hotellrommet. Ja. Ja, da gikk det ikke helt som vi hadde regnet med, men jeg er kjempestolt og kjempebra. Det er bare å fortsette å trene og prøve igjen. Garantert, det løser seg. Anything you want to tell the Norwegian people? It was an awesome fight, very strong, but yeah. Yeah, but good, yeah. Split decision. Well, do we agree? Yeah. Probably, yeah. It was a close fight, yeah. Very close fight. Frederick had the first round? I think so. It was, and half of the second round? I wasn't sure. I wasn't sure. And then it turned. It was a little bit more like the exchanges in the beginning of the second, I think, that make the difference, maybe, and the submission. And the third round was definitely German. Yeah. Awesome. All right, man. Thank you. Thank you very much. Oh, good to see you, hard fight, man. I almost broke up. It was awesome. Yeah, it was thank awesome. You for a great Thank fight. You, appreciate it. Thank you. Thank you. I had two times. Second round, and I was so dead tired. Oh, yeah. And then I lost the round.
21 year old member, you made this decision. The red corner representing Norway. Seier til Per fra Spartacus. Herlig! Nei, du var helt rås! Jævlig bra jobba, bro! Jævlig bra jobba! Åh, oh, shit! Det er faen, mann! Ja, så ikke han har lukket ned, og han har holdt på rommet hjertet, og så plutselig bare stoppet han på. Ja, da er det opp på rommet i hvert fall, og få dusja, og Fredrik gjør det samme, slår han og prater med noen venner og kjente og forklarer hva som har skjedd og sånne ting. Så tenker jeg vi tar en pizza, og kanskje en øl. Ja, bare en liten, lite innskudd, en liten, ikke forklaring, men hva jeg tenker om kampen til Fredrik. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg får vist kampen her, men den... Skal jeg se om jeg greier å finne en link til som man kan se den. Det jeg tror, rett etter kampen, første inntrykket jeg hadde, var at den her vant vi. Det var ikke snakk om. Men etter hvert som jeg får tenkt litt og finner ut av ting, så vil jeg si at Fredrik hadde første runde. Og starten på andre runde, så ble han sittende i den Kimuraen. Var det vel, i andre runde, hvor han ble sittende veldig lenge og kom seg ikke ut derfra. Noe som gjør at for dommer og alle da, så ser det ut som motstanderen har overtaket. Selv om motstanderen er under. Så det kan vi jo sikkert tro da, for å si det sånn. Og selv om dommerne er jo ikke helt enige her, siden det er en split decision, så betyr jo det at noen, én dommer har gitt det til Fredrik, og to dommere har gitt det til jeg husker hva han heter, men han er fra Tyskland. Det er i hvert fall ikke... Jeg personlig kan se det og skjønne at det gikk som det gikk. Da måtte jeg bytte han, for jeg ble sliten. Og at det gikk som det gikk. Siste runde vant Fredrik ikke, spør meg. Der lå han for det første meste på alle fire, med motstanderen på ryggen. Som, selv om han har kontroll hele veien, men ja... Det er liksom ikke helt der vi ligger. Fredrik har tatt ingen skade, han har ikke vondt noe sted, han har ikke noe, ingen verdensingen, så det har gått veldig bra med Fredrik. Det Fredrik gjør feil, hvis vi skal si det, eller det ok, veldig viktig. Det er ikke lov å si hva han gjør feil, men hva jeg tenker han gjorde feil. La meg endre på det også. Det jeg tenker vi... ikke helt hadde tenkt på. Sånn, jeg tar på meg litt av skylda. Det er at vi var veldig enige om at han bare skulle rushe ut av gaten og på en måte gi bong ganske fra starten av. Problemet med det er at det da kom en litt for nære, som gjorde at han ble tatt ned, eller han andre fikk tak inn og fikk på en måte jobba ut ifra armer og fikk tak i Fredrik. Det vi kunne ha gjort annerledes er å få Fredrik til å stå mer tilbake, ligge mer frem på å jobbe mer med slag og spark fra avstand. Da er jeg ganske sikker på at han vinner den kampen her. Så det er en taktisk feil fra, skal vi si, laget. Ikke bare fra Fredrik, men fra laget. Så jeg tar meg litt av skylda jeg også, for det som skjedde. Men det er selvfølgelig bare Fredriks skyld, men som for pøntens skyld, så er jeg litt min skyld også. Jeg ba Fredrik å rushe ut og gi bongas. Han kom for nære og ble tatt ned eller gripet tak i, og så ble det på en måte en krig derfra. Noe jeg tror vi hadde vunnet på hvis vi ikke hadde gjort det. Mellom pausene så ber jeg Fredrik å holde litt igjen og prøve å finne litt mer avstand, men på en måte da er det gjort, og Fredrik er i modus på å bare gi bongas, dunke på. Hadde kanskje funket på andre, men på den motstanderen her funket det ikke. Han greide å på en måte ri av stormen og jobbe derfra. Jeg tror ikke det er så mye mer å si om det. Jeg synes selvfølgelig det var kjedelig. Men det her er en veldig viktig husk på at det er en amatørkamp. Og det er mange muligheter videre. Han har ikke ødelagt noe som helst. Han er med her for å trene og øve og finne ut av. Og det vi helt klart har lært, er at når vi skal rushe ut,
så betyr det ikke å steppe for nærme, men å holde seg faktisk litt på avstand. Så, når det er sagt, Fredrik viser nok en gang, jeg har sett han i flere kamper, nok en gang at han har et hjerte som gjør at han ikke gir seg, han trøkker på, han gir på. Han er ikke helt tom, i den forstand at han hadde greid, og jeg er sikker på han skulle klart en runde til når det gjelder kondismessig. Så jeg har ikke noe stress på det i det hele tatt. Vi må bare trene litt på avstand og jobbe videre med det. Ja, det her var vel en greie litt mer for fightere, de som vanligvis ser på det jeg driver med. Men jeg regner med det er noen flere fightere som ser på det her enn det andre surre jeg lager. Så vi tar den derfra. Så da tenker jeg, Fredrik og jeg tar oss en pizza og en øl. Det er det vi gidder å filme en gang, men vi koser oss i hvert fall i kveld. Og så fortsetter vi. Og heie på Norge. Vi har med 2, 3, 4 videre. Vi har med 2 av jentene. Jeg var ærlig om at jeg ikke husker navnet på noen av de. Eneste jeg husker navnet på er Per, som er tungvekteren, som gjorde en helt sinnssyk kamp i dag. For til helvete, han snudde den kampen på ren vilje, og et helvetes ventrespark rett inn i leveren på motstanderen, som bare endret hele mannen. Nydelig å se, kjempegøy. Og så har vi med, jeg husker ikke navnet, jeg beklager til han jeg ikke husker navnet på, veldig glad i deg for det, jeg vet godt hvem du er. Som har gjort 2 tøffe kamper i går og i dag, og jeg bare fortsetter i morgen, så vi skal heie på de, og så har vi med de 2 jentene som ikke har gått enda, men de begynner å gå i morgen, så det skal også bli kjempespennende. Så vi gleder oss, så bare følg med. Thank you.